Kapittel 4. Død, håp og mening. Tre ting som en båt må ta stilling til. Forfatteren av Narnia-bøkene, C.S. Lewis, han skriver at det er tre ting en båt må ta stilling til før han skal ut på det store hav. Og så sier han at på samme måte må mennesket ta stilling til disse tre tingene i sitt liv. Det første en båt må stille seg når han skal ut på det store havet, det er: hvordan skal jeg unngå å synke? I vårt liv så betyr det at vi må spørre oss: hvordan skal jeg overleve? Hva skal jeg spise? Hvor skal jeg sove og bo? Hva skal jeg bli? Det andre en båt må spørre seg selv om, det er: hvordan skal jeg unngå å krasje i andre båter? Og med det mener Lewis at vi må spørre oss selv: hvordan skal jeg være rundt og mot andre? Hva vil jeg gjøre med kjærligheten? Men det absolutt mest logiske spørsmålet som en båt må ta stilling til når den skal ut på det store hav, det er jo: hvorfor skal den ut på havet i det hele tatt? Hva er poenget? Og på samme måte må vi spørre oss selv: hvorfor er vi her i det hele tatt? Hva er meningen med livet? Er vi en tilfeldighet, eller er vi en gudfeldighet? Og Lewis, han bemerker at vi er meget opptatt av de to første spørsmålene, men at vi forunderlig nok svært sjeldent spør oss selv: hvorfor er vi her i det hele tatt? Hva menes så med uttrykket meningen med livet? Jo, tenk deg at det går en flokk med mennesker gjennom en skog. Ingen av dem vet hvordan de kom dit. Og av og til så spør noen hverandre om det. Men ingen vet egentlig. Forskjellige personer i gruppen gir forskjellige forklaringer. Men hvor er vi på vei da? Et annet spørsmål som dukker opp. Hva er hensikten med å gå her? Hvorfor gjør vi det? Hva mål har vi? Men heller ikke det vet man. Dag etter dag går de gjennom skogen. Noen dager er det fint vær. De nyter sol og varmen. De avskjeller seg med et bad i forskjellige vann i skogen. Da er det nesten sånn at de glemmer spørsmålet. Men bare nesten. Andre ganger så regner det, og det er surt og kaldt. Av og til så skygger tåken for utsikten. Og da kan spørsmålet om meningen med det hele bli enda mer påtrengende. Eller de kanskje glemmer spørsmålet fordi at de må konsentrere seg om å klare seg best mulig i det sure været. Uansett, ingen av de vet om noen av de noen gang kommer til å komme ut av skogen, og om det finnes et mål for de. Er meningen mon tro å finne i det å gå? Ikke spørre noe mer, bare gå? Ja, men hva er vitsen med det da? Hvorfor i det hele tatt gå? Eller skal meningen søkes i fornøyelser som det å bade, eller svømme, eller leke? Altså det å nyte, rett og slett nyte øyeblikket. Og det er alt. Ja, men det må jo finnes noe mer. Noen dypere grunn, noen dypere hensikt. Vil ikke det være utrolig frustrerende å gå i en sånn skog uten å vite hvorfor man går der? Hvordan man kom der? Eller hvor man er på vei? Skogen, den tilsvarer vår verden. Hvordan kom vi mennesker hit? Hvorfor er vi her? Hvor er vi på vei? Er det noen mål? Er det noen dypere hensikt med vår eksistens? Hva er meningen med livet?